Velkommen til denne informasjonsfilmen i IKT PedMOOC uke 5. De som har valgt å følge vår fremdriftsplan nå ferdig med IKT og læringsmodulen og starter på digital studieteknikk denne uken. Mange av dere kommer nok også til å begynne å jobbe med eksamensoppgaven i sammensatte tekster, som jo skal leveres allerede i uke 9. Og husk på, hvis du ønsker tilbakemelding fra sensor på utkastet til eksamensoppgave, så må det leveres i løpet av søndag 3. desember. Og det bare en tredjedel av dere som har gjort det så langt, så stå på i helga og få levert det. Så kan jeg fortelle at vi begynner nå å bli ferdig med alternativ pensumlitteratur. Vi har laget pensum i litt flere måter enn hva dere finner i Canvas. Jeg skal vise her nå. Her er vi inne i vårt vanlige Canvas-kurs. Når man går inn på modul, så har du for eksempel tekst, videoer og quizzer underveis. Men hvis du nå går på moduler, og går ned til den aller siste modulen, og etter den til og med, så vil du finne at det ligger en knapp som heter Alternativ pensum og pedagogisk programvare. Hvis du går inn på Alternativ pensum, så vil du nå finne pensum som lydbøker, e-bok, PDF og som podcast. Trykker du på linkene, så vil du få lastet ned det som beskrives på denne siden. Vit at e-boka, den kun beregnet for iPad, så hvis du vil laste ned den, så må du være på en iPad når du trykker på linken. Og vit at disse e-bøkene ganske store, så det tar litt tid fra du klikker til det skjer noe, og så trenger de en del plass på harddisken på iPaden. Fortsett å stille spørsmål i diskusjonsforum når du lurer på noe, så ses vi igjen i en ny informasjonsfilm om litt over en ukes tid. Lykke til videre!